med Fotballmanager 2018. Rælingen får jo alt for mye blod på tann her nå med fotball-VM. Vi har spilt før i dag. Så dette her blir helt fantastisk. Jeg skulle gjerne ha fått opp den appen. The app. Twitch. Get it on. Get it on. Yes, da vi nesten der. Fy faen. Nei, vi fikk oss gjort unna en del i dag tidlig, og nå har vi jo kommet så langt at vi nærmer oss slutten av sesongen. Ikke veldig mange kamper igjen å gjøre det på. La oss se tabellen. Det er 18 kamper jeg har spilt, så vi har 5 over de 13, så 8 kamper igjen. Og blant der så har vi Valdres og Finnsnes i siste kamp. Så jeg er jo så spent på om vi kommer til å greie å rykke opp eller ikke. Så vi får se hva vi får til her. Lyden er greit. Så bare pass på at vi at vi er on. Den appen greier ikke å koble seg til skikkelig her. Og så er det litt tid til Fana-kampen, 11 dager. Jeg var litt usikker på om jeg skulle ta og ha noen treningskamper, men jeg tør egentlig ikke ha treningskamper på grunn av muligheter for skader. Så det er kanskje litt feigt, men vi har ikke noe forsvarsspillere å sette inn på hvis det skal bli skader. Vi har jo gledet å kvitte oss med de fleste og egentlig hente en midtbanespillere som vi ikke trengte så fælt. Ellers så har vi akkurat fått sett første kampen i VM. Jeg må jo si, sånn som egentlig han reporteren sa også, at Saudi-Arabia, de møtte jo absolutt ikke opp. Altså, fy faen, og dårlig de var. Det var tynn suppe, midtstopperne deres hadde jo null kontroll, dårlig balltørs, greier ikke å levere fra seg ballen. Det gikk sakte. Jeg synes egentlig at Russland ikke var noe gode heller, men de vant 5-0. Og egentlig synes jeg Russland ikke spilte noen god kamp. Så dette er sånn, Uruguay, Egypt, blir spennende i morgen å se der. Vil tro at det kan bli en tøff kamp, og at de to egentlig går videre. Men jeg har faktisk tippet at Russland går videre i tippinga mi, altså. Fordi tror det er litt med kampoppsettet. Hvis vi ser bare, nå blir det litt av VM selvfølgelig her når vi først er i gang. Men tanken er jo da gruppe A her. Så har vi ikke gruppe A. Da er det Russland, Saudi-Arabia,
Og så skal Russland møte Egypt før de skal møte Uruguay. Og da tenker jeg, de har jo da vet at de kommer til å få de veldig tøft mot Uruguay. De vet at får de en uavgjort, så har de gode muligheter til å gå videre. Så jeg tenker, Russland kommer sikkert til å jobbe jævla hardt for å få en uavgjort mot Egypt. Og da nå med 5 mål i kassa, Egypt kanskje taper mot Uruguay, er litt nede, føler at de må vinne, eller i hvert fall har en uavgjort, så fordi at de kommer til å slå Saudi-Arabia, så tror jeg kanskje Russland får uavgjorten sin. Og så får vi se da om Egypt greier å score flere mål enn Russland på Saudi-Arabia. Nå blir jeg blir linket til jobber stadig vekk her. Hei på dere som ser på. Så det, jeg hadde ikke noe russisk spiller på fantasy-laget mitt. Jeg hadde jo tenkt å ha et Zagotsev, men han ble skadet etter bare 20 minutter, så det var flaks at jeg ikke hadde han på laget. For jeg tenkte at Russland kom til å ta denne her, spille greit i neste kamp, og så måtte vi få dem ute. Få Russland spillere ut av laget. Jeg føler meg ganske trygg på det fantasy-laget jeg har fått satt opp, og jeg håper at dere er med på fantasy-laget vårt. Regjeringsstyret er skuffet av meg. Altså, jeg sier jo bare at det er ålreit å bli nevnt. Så opp mot Fana. Fana som ligger på en 7. plass. Litt sånn middelhavsfarer. Bergensk lag, Bryne. Vi er ledende kandidater for å komme til Bryne. 2 stjerner, det er det vi trenger. Vi Post-Nordligan, helt i bånden av Post-Nordligan. Vet ikke om det frister like mye. Ranheim, de ligger i Obos-ligan, 8. plass. Det vil nok friste litt mer. 2 stjerner vi også, en av dem har vært i Elitserien. Og Bryne er jo lenge siden jeg har vært i Elitserien, men det er vel kanskje fordi Ranheim har gått. Ja, Ranheim har vært lenge i Obos-ligaen. Ja. Vi får se. Det er ingen som har spurt meg om noe kontraktsprat enda, annet enn andre lag i samme divisjon. Og når vi kjemper i toppen, så er jeg ikke interessert til å gå til noen andre i den samme divisjonen. Har vi noen på prøvespill? Der fikk vi jo en Mjell der. Og Østborg så ikke ut som det var noen veldig spennende spillere. Det er bare de to som er her. Har litt potensial i seg. Vi får vente litt rann og se lengre utover om det er noen vi skal ha. Joakim Solheim. Tilstanden hans er dårlig. Hvorfor er han vært... Han har ikke vært skadet. Han har bare ikke fått spille så mye det siste. Fana er faktisk favoritter mot oss. Tatt 19 poeng mindre enn oss så langt i serien. Hurum skada. Ok.
Da blir det vel en myrvoll inn i midten og brett den ut på siden. Svein Flemmen kommer innpå. Tom Stam er ikke klar. Joakim Solheim har vært en treningsskade, det er da sikkert. Frøyset og Borgersen sentralt, Setre. Så har vi litt spillere som ikke er helt med her. Kom igjen da, hvorfor driver den der telefonen min og lager hiccups? Da er vi klare. Fortsett der vi slapp. Synes jo at Fana er jo et lag vi bør greie å få tatt. Vi har jo Madsen på venstre sida nå og mister ballen. Frøyset, hva gjør du? Få med seg Snekkevik. Slipper den videre ut til Madsen. En dårlig passning, Madsen får den inn. Blir Hedda ut igjen, Frøyset plukker opp. Få med seg Borgersen på høyre kant. Vipper den inn. Oi, keeper slipper den mål! Nydelig, Stine Frøyset fikk assist på den. Så spilte litt rundt der. Frøyset ut på kanten, Borgersen kipper den inn. Og keeper Finstad slår den i eget mål. Helt kanon. Finstad rett ned på 6-3, resten av spillerne 6-7. Utenom, ja, nå blir det justeringer. Det er egentlig litt gøy å spille ned i divisjonen her, eller i hvert fall spille oppover i den norske serien. Jeg har bare dessverre ikke hatt så mye tid i det siste. Synes ikke vi spiller sånn kjempebra. Finnsnes er oppe i leder også. Mer konsentrasjon her nå. Åh. Lang ball opp her til Stensrud. Lang ball opp til Brettun. Slår inn. Overkeeper. Nydelig mål igjen. Og keeperen Kristoffer Finstad, jeg syns synd på deg. Gikk en overhu på deg denne gangen og duppa ned i krysset. Forrige slo du inn selv. Den der burde du jo egentlig ha tatt på bakre der, altså. Men Brettun er jævlig god, han, vet du. Skal ha toppskårerekorden i Rælingen alene. Nei, faen altså. Ingen spesielle. Jeg vil jo egentlig Jeg er ikke fornøyd med prestasjonene dine så langt. Leder bare 2-0 så langt. Myrvold har ikke spilt bra. Her er
tid for å slenge på flemmen foran deg. Det det. Vi lar han få spille midtspiss. Sentralt på midten. Borgersen 73, Frøysen 74. Ingen som superslitne heller. Vi trenger å ha Frøyseth glad og fornøyd. Han spiller bra. Finnsnes går opp i 2-0 Elsa og østsiden. Setre har falt litt. Forsvaret vårt har falt litt nå. Ja, kom igjen da. Komprimer spillet. Ultradefensivt. Full kontroll. Sjølmeldingen. Hva er det han heter for noe? Sjømelding. Sjømelding. Ok. Dette her kontrollerer vi fint ut. 5 meter. Det 165. Vi har faktisk 11 bortesupportere med oss opp. Det fordi at disse spillerne så unge at de må ha med seg foreldrene sine, eller i hvert fall én forelder må være med. Har han sluttet å prate, han der Altay? Tommy Altay. Og disse går ut den femte. Valdres vant også. Holder koken, holder følge. Nå er det langt ned til fjerdeplassen, så vi kommer i hvert fall topp 4 i år. Men det hjelper ikke. Det er kun den første plassen som rykker opp. Så det er gjerne vanskelig å komme seg ut av en sånn divisjon, i hvert fall når vi ikke får påfyll av noen gode spillere som kan gjøre noe uventet her. Tom Stam ferdig tilbake. Får se når han er klar. Eidsvoll manager nedgår. Ser på Olav Sætre. Olav Sætre. Håkon Madsen er ute. Det så ut som et jævla regnvær. Da er det en liten stund til neste kamp. 14 dager. Lyn 3-1 over Bærum. Bærum er helt ned på 10. plass nå. Ser kanskje ut som Stabæk har muligheten til å greie seg. Lillehammer har ikke fått mye poeng. Det ordlaget kan vi bare kvitte oss med. Jeg tror de driver å ødelegge for meg. Jeg hadde jo hatt 2 poeng til, hadde de ikke spilt uavgjort mot meg. Kunne vært videre i cupen, hadde jeg greid å ta dem. Rikard Eriksen her var banens beste nier, spilt som nier. Er det noen andre? Er vel ikke noen jeg kjenner her. Hans Fjellstad vet jeg hvert folk har prøvd å kjøpe, men på U19 så er det jo lite spillere jeg er interessert i. De er nok flyttet opp. Da har vi månedsoppgjøret igjen. Da er vel 4,1 mil i minus, tenker jeg. Jeg lurer på når kreditorene sier stopp og klubben blir bankarota.
Liverpool mottar låntilbud fra AC Milan på Matteo Darmian. Nei, Matteo Darmian er Liverpool, ja. Vida i Manchester United. Fortsatt litt overgang. Er dette sånn overgangsvinduet til England 31. august? Helgerud er bekymret for han, Cornelius og Myhrvold. Cornelius Olsen, du skal jo være en sånn som kan bli god. Hadde du bare hatt litt målbevissthet, så hadde du hatt muligheten til det. $4.1 million i minus. Gikk fortsatt 200.000 i minus, men nå er litt, det går litt nedover. Vi har kuttet litt kostnader tydeligvis. Tromsdalen, Post-Nordligan, 11. plass i Post-Nordligan. To stjerner, OK økonomi. Fulltidskontrakt på han der. Hvis vi ser på han da, Anders Karlsen. Nei, det er deltidskontrakt de her også har. Går ut 2020. Jeg tror jeg har ikke helt ønske om å gå til Tromsdalen. Jeg har mest lyst til egentlig å få vinne i denne. Det må være noen som frister ordentlig. Jeg har mest lyst til å vinne denne her ligaen. Med Rælingen, få de opp. Han legger det til side, ja, Frøyseth. Ansatte, så vi ser på jobbsenteret her, ledende kandidat, det er det for Bryne. Dan Eggen her, nei, Daniel Espen Eggen. Jon Pelu er favoritt å dra til Ranheim faktisk. Jon Pelu, det er så kjent det navnet. Han var vel en spiss i Bryne eller noe sånt nå. Karrierehistorikk. Jon Pelu vært i Kongsvinger. Det er kanskje der jeg har den fra. Er han svenske? Han er svensk, ja. A-lisens her nå. Ikke sant? Han her er jo bare på en i Nardo da. Så er han bare på en 6200 i lønn. Det gjør ikke noe med et islandsk lag han har hentet meg heller. Akkurat nå så er kun mest favoritt å dra til Bryne. Bryne, de ligger jo enda dårligere enn det er Tromsdalen, men Bryne er liksom et lag som klinger litt bedre. Egentlig. Men vi får nå se hva som skjer. Jeg har jo ikke blitt disse som jeg får kontrakter fra, eller forespørsmål om intervjuer, de har jo ikke blitt kommet opp at det er interessert i meg en gang før de gir meg en forespørsel. Så det virker nesten som det er dumt at de kommer med en forespørsel om at navnet mitt er i prat.
Stabæk 3 neste. De ligger på en 12. plass, men der kan jo hva som helst, de spiller med hva som helst. Klassespill av en Haaland i form på Norge U21. Bud på Gersbach. Schweiz møter Norge. Ja, nå har stakk de her av igjen. Spiss, han her så ræva ut. Har mulighet til å bli litt bedre, men fortsatt ræva. Og han Mjell. Da tenker jeg egentlig at du har det litt sånn dandruff. Han har mot, han er målbevisst. Spenst og aggressivitet. Kan det være noe for oss? Fjerde divisjon. Han kan forbedre seg, men hvor mye er det han egentlig kan forbedre seg? Vi trenger han som midtstopper eventuelt. Da er han så vidt bedre enn Hammerfall. Midtbanespiller, så ligger han langt bak. Vi er ikke interessert i en sånn spiller. Lillehammer. Lillehammer vil ha meg. Kyss meg, ræva. OL-gutt. Lillehammer som der hadde ledende kandidaten var Magnus Mikkelbust. Og jeg har vel litt ibuprofete fette i her, ja. Ta for ryggen. Det her er Pripsblå 2,2%, så ingen fare. Drikker ikke alkohol her. Nesten ikke i hvert fall. Norge vant faktisk 2-1 over Schweiz. Emil Våler, han er ikke med hos meg. Hurum, 1-4 dager. Da er han kanskje snart klar. Stabæk 3-kampen kommer kanskje litt for nærme. Hva så vi der? Tyrkia knuste Norge. Jeg så det motsatt i huet mitt. Jeg var litt overrasket at Norge vant. Hadde vi inne i den, men det gjorde de også klart ikke. Røvang, kan du løse det her? Det greide vi. Jeg føler litt at jeg har tatt Rælingen så langt jeg kan. Så jeg kommer nok til å forlate de etter denne sesongen her, uansett hva som skjer. Jeg tenker FIA, altså ikke uansett, blir det dyttet inn penger. Vi er avhengig av penger. Jeg er avhengig av utdannelse. Rælingen er avhengig av penger for å få noen spillere inn. Og da er vi nok avhengig av hvert fall et opprykk. Men jeg føler jo at vi snart må. Oi, Stabæk 3 har ikke noen sjanse med. De har jo skader herfra til måneden. Men vi får kjøre på. Finnsnes mot Spjelkavik. Valdres, begge lagene er ute i omgang før oss, så vi får vite hva vi må gjøre til kampen vår. Finnsnes vant, og Valdres fikk du gjort, så har vi mulighet til å få større grep til Valdres. Det er jo bra. Jeg tror ikke vi skal kanskje offre Hurum i denne kampen. Han virka
ikke klar. Men ingen annen divisjonskamp heller. Kristiansen tar sjefstolen i Lillehammer. Gar, er det Gard Kristiansen? Han spilte jo i Lillestrøm. Mileperler. Gard Kristiansen. Er det ikke han som var innom Lillestrøm, altså? Han bestod fysisk sett, kan få 60 minutter, det vil si at jeg tror jeg tar han med, og så kan vi heller bytte den innpå i løpet av kampen. To odds på vinne. Madsen er ute på venstre siden her. Tom Stam, er du klar igjen? Her blir de klare akkurat tidsnok. Da er det vel bare å kjøre. Frøyseth var klar nå. Frøyseth, du har 7.20, Solheim 7.49. Solheim er inne igjen på laget. Da får vi linken også. O Aga på topp. Søgaard, Carl Erik Søgaard, han er jo, se tilstanden på disse spillerne deres, de er jo, det er jo skikkelig dårlig tilstand på dem. Fabian Hovda, Aga er sliten. Her skal vi kjøre på, sikkert presse på litt, hvis det er behov. Helgerud ned, Borgersen, Solheim, åh, nydelig mål der. Solheim kommer inn på etter å ha vært ute en liten stund. Og bare setter den. Helgerud. Nå er Solheim ut til Helgerud. Så legger Borgersen tilbake der, og Solheim bare smeller den inn. That's done and dusted. Bjørnmann bak her. Opp til Helgerud, Borgersen, Solheim, fram, Brettun. Haukehjem kommer oppover her, og Søgaard alene igjennom. Hva er det vi kan si her nå, for å liksom bare holde presset? Kan kreve mer, men er det nødvendig? Brettun setter den. Dette her tror jeg går veien ganske greit. Tygesen ut i Sætre. Opp til Stam. Og så kommer lange ballen. Og på bakseg Brettun der. Og setter den. Come on, come on. 55% nå på Søgaard. Vi har ikke kommet til pause. Det er så vidt og halvveis på en måte. Kommer til å være han på 40-tallet kanskje, når til pause. 51 nå. Det er det mest spennende. Han er på 50. 50, 56, 54. De kan jo ikke få til noe å være så slitne.
For det har fortsatt sånn. Irritert på at han ikke sier noe. Der gjorde de bytte, ja. Bjerkstrand kom inn på. Og det er 61 og 58 på de to andre her. Det er vel de tre byttene de kan gjøre. Myrvold 6-5. Jeg kanskje tar inn Hurum fra 70. Bare for å gi inn spilletid. Brettun snur seg rundt. Aga er igjennom alene med keeper. Og setteren Aga, som er egentlig helt utslitt. 2-1 bare. Og da tar vi krev mer. Hopper over den. Jeg gir ikke å se på Aga der. Helgerud inn til Borgersen. Skyter i mål. Ble det via. Ja, det ble eget mål. Altså Martin Helmer Rusten satt den i eget mål. Selvmål. Men det var Oskar Borgersen som gjorde spillet der. Skyter, men treffer. Hadde nok gått inn i lengste. Hadde den fått lov til å gå hele veien. Da bytter vi Myrvold med Hurum, bare for å gi en litt grann spiltid for han skal komme seg. Borgersen kan vi da sette inn på Skjelvik. Skjervik. Kanskje litt tidlig. Vi leder bare med to mål. Det ser ut som vi bør ta det her. Hovda er nede på 51% nå. Hovda nummer 8 hos dem. Hurum. Å, Hurum blir tatt. Snekkevik skal ta straffa. Det var Hovda som felte også. Snekkevik. Sikkerhet selv. Er ikke de beste straffene, men de er alltid i nærheten av keeperen, men de går inn. Det er bra. Pause der. Taktikk. Jeg har egentlig lyst til å gi han Olsen tid. Jeg slenger den der så Stam ikke skal, siden Stam har vært skadet. Burde kanskje ha hatt Hannes der, men det var mer bare for å gi han litt spilletid. Hovde er nå dyttet opp som spiss. Han er sentral midtbanespiller. De har gjort sine tre bytter. Og Haukehjem sentralt på midten er Hovde er nede som høyre bekk. Blir spent rett ned der. De har jo ikke sjans til å gjennomføre, ser det ut som. Danielsen, rødt kort. Og da er Hovda oppe som midt, sentral midtbane igjen. Den spiller en 4-4-1. Ja, Stabæk har store problemer her med trelaget sitt. Det er bare Rusk og Rask som er igjen. De har nok blitt prioritert høyere opp. 4-1, nydelig. Lyn vant 5-0. Vi ligger fortsatt poenget bak Finnsnes. Vi skal møte dem i siste kamp. Høyflore, er det noe høyt profesjonelt? Tini Obos. Jeg har ingenting å si. Åsiden Rune Ødegård. Ola Sætre. Ja, alle er interessert i Ola Sætre nå. Er jo en spennende spiller. Så hva tenker dere?
Hvor skal vi dra? Skal vi vente til... Vi må nesten vente til sesongslutt her, se. Så vi må prøve å få med oss den. Det er den kampen mot Finnsnes antagelig som kommer til å sette hele greia hvis vi ikke... Det skjer noe... Skjer noe på forhånd som gjør at vi ikke greier det. Da er det nye 12 dager til neste kamp. Er andre laget vårt ferdig med kampspilling? Jeg kan ikke si at jeg ser at de spiller noen kamper nå. Det gjør jo at de som sitter på benken ikke får så mye spilletid, og nå må vi da bruke de senere. Da blir det verre. Nei, her kommer det andre lags kamp. Det er bra. Da er det jo bare å la alle spillerne få lov til å spille, så i hvert fall våre A-lagsspillere er up to date. Sånn, du får det til å bare være på, bare kjør på. U19, det tenker jeg ikke så mye på. Bodø/Glimt fortjente seieren. Det jeg også er litt interessert i, det er cupen. Strømsgodset leder nå over Ranheim 1-0. Og de har spilt i 57 minutter. Tromsø bydelslaget, der er det 2-2. Det er bare igjen et par minutter av den kampen der. Får nesten lyst til å se ekstraomgangene. U19-laget vårt vinner 7-0 over Blaker 2. Mens vi vinner 3-1 i andre lagskampen vår. Der var Hannes, Tom Stam var der, Madsen var der. Tom Stam midtstopper faktisk da. Skjervik, Olsen, Hurum, Snelling, Frøyseth og Flemmen. Det er bra. Jeg stilte med et godt lag der, og det er bare 6 dager igjen til vi skal spille mot østsiden. Jeg er enig med deg, Reyes. Det var åpningskampen. Jeg må si det var egentlig 2 dårlige lag, og jeg var ikke klar over at Saudi-Arabia var så dårlig. Han midtstopper nummer 5 der. Altså han greide jo ikke passe ballen. Han var jo all over the place. Nei, det var ille hvor dårlig det laget egentlig er. Og så synes jeg ikke at Russland var så innmari god heller. Men selvfølgelig når det er så dårlig det der Saudi-Arabia, så renner jo målet inn fort. Men jeg tror nok begge de to lagene får det veldig tøft, både mot Egypt og Uruguay. Men det trodde vi vel egentlig før VM også, men jeg var ikke klar over at det var så lavt nivå på dem. Og det er han midtstopperen til Russland, 38 år. Han sliter litt med farta. Det blir spennende å se når Cavani og Suarez kommer til å løpe rundt beina på han. Da blir det mål. Så jeg er glad jeg har Cavani på fantasy-laget mitt. Skulle jo sikkert gjerne hatt noen av disse spillerne her. Men, for den blir vel slitt etter sesongen, sikkert. Østsiden. Ja, det ser nok ut som Egypt kan gå videre samme uka. Jeg er enig i det, altså. Selv om jeg faktisk har Russland videre. Jeg har tippet en sånn annen på Futmob. Da har jeg Russland videre på målforskjell i forhold til Egypt. Så det, med 5 mål her i sekken, så kan jo det faktisk skje. Men...
Saudi-Arabia kan fort slippe inn fem mål til enda en gang. Men jeg gleder meg til kampen i morgen. Begynner klokka 2, Egypt-Uruguay. Og med den ryggen jeg har akkurat nå, det er så virker den sofaen veldig klar for meg i morgen. Og da blir det jo sikkert en fotballmanager-runde tidlig på morgenen i morgen også. Sikkert sånn fra 8:30-9 tida. Hundre kamper som manager, er det noen mot østsiden, tror jeg forstod. Skal vi se. Du kan feile seg 100 kamper på banen og møter østsiden, ja. Det er bra. Hundre kamper, hvordan skal vi feire det, ja? Må bli en kalasseier, håper jeg. Rødvang er tilbake. Hurum, ikke nødvendig. Han er ikke helt skadefri. Men han kan nok spille. Skal vi se her nå. Da er det Finnsnes. Er borte mot Valdres. Ok. Nå heier vi på Valdres. Vi skal spille hjemme mot Finnsnes der. Er det er samme tidspunkt som oss. Vi er favoritter. Madsen kan komme inn på her i stedet for Hamnes. Hurum. Vi kjører Hurum fra starta. Jeg tror vi gjør det. Hurum. Brettundsson. Solheim får starte. Laget ser godt ut. Den er litt sånn litt dårlig kamp fordi vi har så få kamper. Fire-fem-en. Har Mikkel Søgaard bak der, ja. Shabani. Hvor er det Shabani har spilt? Mossespiller. Fredrikstad Moss, skal vi kalle den. ...4300 kamper på Arendalsserien din. Ai, ai, ai. Ja, du har holdt det gående i en klubb lenge. Eller... ja, om du... det var vel bare Arendal du hadde vært i der, men... 4300 kamper uansett på en save. Det er... veldig lenge. Det... har du et liv utenom fotballmanager? Er vel egentlig spørsmålet. Grønn tok ballen med hånda. Og Snekkevik tar straffe igjen mot Andreas Ulla. Og setter han sikkert i motsatt hjørne. Vi er i gang allerede. Nydelig. Bare Arendal, ja. Du er i år 2068, men hvor gammel er du som manager da? 2068, hvor du startet vel sikkert når du var... faen! Hvis du startet som 30-åring da, så er det jo fort 90 år i hvert fall. Spennende å se, kan du... det skulle jeg gjerne likt å visst. Hvor gammel er du egentlig på den Arendal-saven? Det er jo helt fantastisk å holde på så lenge. Nei, 90 sier jeg. Jeg teller jo, jeg tenker jo ikke at vi er 2018, jeg tenkte 2000. Så det er jo bare 80, kanskje. Men det spørs jo hva slags alder du startet med. Jeg vet ikke hva den yngste alderen du kan starte med i fotballmanager er.
Kjærstad med en Borgersen plukker Helgerud Borgersen. Å, det møter en mur her. Hammershaug alene på topp. Skyter en 10 meter utenfor. Ja, det nok under 89. Snekkevik! Oh! Solheim plukker opp. Blir tatt av Søgaard. Dommer. Gi noe advarsler her. Frispark av Borgersen. Skyter på mål. Over. Ufallig. Finsnes leder. Får den inn. Og straff igjen vel. Grønn. Og Grønn laget to straffer. Han har ikke fått et kort. Snekkevik. Og keeper var tidlig ute der. Men Snekkevik setter den igjen. Og det er jo en rese på straffer her. Han Hammershaug, altså. Stam spiller til 62-61. Stam virker jo ikke patent i det hele tatt på siden der nå. Er det spilleren mot han Grønn, eller? Christer Grønn. Han er over hele linja. Mister 11. Brettun inn til Oskar. Solheim. Snekkevik. Trener igjennom til Solheim. Rett på keeper. En vanvittig kamp så langt, ja. Mange forskjellelser. Skudd på mål. Valdres har Munell skada. Selvfølgelig. Finsnes har skåret. Hvorfor er det uthevet? Åja, fordi vi følger. Vi følger den kampen. Ok. Men har det kommet på selv? Fordi at det er fornuftig å følge det? Men han Tom Stam, han må snart forsvinne ut hvis han skal fortsette å spille så dårlig som han har gjort. Ok, dette er... Han er jo bare på hell som sinnssykt. Madsen inn der. McCarthy. Fått en smell. Smeller i leggen. Det går vel greit, tror du ikke, ja? Den type skade han bør spille ut med. Grønn der. Oi, oi. Helgerud, Tygesen. Setre. Bjørman, opp til Helgerud. Hva gjør du, Helgerud? Ta med Solheim. Spille små, pent. Spill her nå. Madsen ut på kanten. Og kommet inn. Der! Skulle brett unna saten. McCarthy til 6-5, Brettun til 6-4. Ingen kjempeslitne spillere. Solheim plukker. Ta med seg Setre. Ta med seg Tygesens venner spill igjen, Bjørman. Borgersen. Solheim. Brettun snapper. Legger han på bakre, snekker inn i midten. Brettun igjen. Utanfor. Er det mulig? Grønn runder oppover siden her. Inn foran mål. Han krister Grønn, altså. Får den ut igjen. Mer konsentrasjon.
brett du ned på 6-3. Få Hurum på siden. Det fan kan ha spilt feil. Myrvold inn der i midten. Da har vi gjort to bytter. Vi må nesten ha ett i tilfelle McCarthy eller et eller annet. Skjer noe der. Finnsnes går på 2-0. Vi komprimerer spillet vårt. Setre, Borgersen. Gjennom til Myrvold. Myrvold setter. Er nydelig. I hvert fall vi videre der. Og da er det Finnsnes hekter av Valdres. Det vil si at det siste kampen det kommer til å måtte stå på. Setre opp der. Borgersen gjennom. Mellom midtstopperne. Myrvold er igjennom. Setter den. Rydda unna her nå. Åh, det var nære igjen. Skal vi gjøre et bytte her da? Jeg har jo ikke noe å sette inn i forsvar. Sentral midtbane, de spiller jo greit. Det er vel Hurum som var litt skadet, så bør du egentlig kanskje ta det litt pent med. Så han Snelling, som er litt offensiv. Eller er han det? Snelling, han har 4 avslutninger. 14 i akselerasjon, han er raskt i hvert fall. Skjærvik. Veldig lite akselerasjon. Dytter Snelling opp her. Får han litt tid. Har muligheten til å løpe. Han blir vel plassert litt håpløst nå, egentlig. Grønt skade. Det er bra. Og de har gjort 3 bytter. Nei, det var bare det tredje bytte der nå. 3-1 over østsiden. Kanonbra. Men Finnsnes vant nok også, som gjør at det blir vanskelig. Snekkevik her ble banens beste. Finnsnes 2 mål. Lenning, han har 16 kamper, 11 mål. Kom fra Lyngen Karnes her. Han har jo faktisk gikk fra lavere divisjoner til Norsk Tipping Liga. Rykker Lyngen Arnes så langt opp. Her er det noe fishy. Borgersen vil ha en ny kontrakt. Men Kristoffer Rogne får ta og prate med. McCarthy ute 1-2 dager. Det er bra at det ikke var mer. Nyan fra Vestli. Se på Ola Sætre han også. Bare ett poeng som skiller oss fortsatt. Vi ser han Oskar Borgersen. Han vil vi ha ny kontrakt med. Stabæk 3 vant. De er på vei opp igjen. Skal de greie å holde seg?
Mange spørsmål om til Kristiansund, ja. Se, Thomas, jeg er koblet her, ledende kandidat på Florø. Ellers er det mye 4. og 5. divisjonslag her, men jeg har Brommendal, Kristiansund i Eliteserien. Der er Dag Eiliv Dag Eiliv Fagmo, ledende kandidat. Jon Arne Riise, Breidablikk på Island. Jeg kunne godt tenkt meg dratt til Island, altså. Men det spørs vel om det tar litt, om jeg blir kjent nok til å kunne dra, at de tar kontakt. Det spørs nok. Nye 13 dager til kamp igjen. Vi får tilby litt prøvespill. Markus Løken. Her er en slags reservespill. Og han har bra avslutninger og akselerasjon. Dette er like vi. Rangert som litt bedre enn, eller muligens bedre enn Snekkevik, og har et kjempepotensiale. Spennende spiller. Og hvor har han vært? Han kom fra Raufoss 2. Ikke fått skort, ikke gjort så mye ut av seg der. Fløgum, Beck, Henrik Fløgum, han er jo faktisk en wingback der. Hvordan ser det ut å spille wingback på høyre sida? Han skal være faktisk bedre enn Helgerud, eller muligens bedre enn Helgerud. Han har toppfart, kan forbedre seg mye. To spennende spillere. Jeg får vente til skille. Nå var det vel bare 206.000 eller sånt nå. Vi gikk minus i forrige runde. Ja, PC-en din på reparasjon. Det er noe dritt. Det er, blir avhengig av dette med PC-ene. Blir jo litt sånn abstinenser da, når vi ikke får spilt. Så jeg kjenner jo på det selv at det, når det har blitt så mye jobbing på hytta, og ungen har PC-en hele tiden, så bare, fanken, skulle jeg gjerne ha lirka inn litt grann spilletid på et eller annet vis. Det er underskudd og går nedover, faktisk. Regningskontrakter går ut. Og vi er på ledende kandidat, faktisk, nå. Som Kristiansund, blant supporterne. Borgersen signerer ny kontrakt. Det er bra.